Så takk for introduksjonen. Så temaet i dag er da bønn og åndelig liv med Ignatius. Først vil jeg også si da litt grann om hans liv, for det har mye å si for å forstå Ignatius og ignatiansk spiritualitet. Som du nevnte i stad, ble Ignatius født i 1491 og døde i 1556. Hans dåpsnavn var Inigo, som han siden forandret til det latinske navnet Ignatius, fordi han var meget opptatt av Ignatius av Antiochia, som led martyrdøden i omkring rundt 107. Hans bakgrunn var at han kom fra en adelig baskisk familie i Nord-Spania. Hans mor døde kort etter hans fødsel, og han var den yngste av 13 barn, og hans far, Beltran, bestemte at Ignatius, som den yngste, skulle gå i klosteret og få den åndelige stand. For på den tiden så var det nok så vanlig at de yngste da gikk i klosteret og visste at de da ble forsørget på den måten. For klosterlivet den tid var ikke så mye et kall, men mer at det var en avgjørelse som andre bestemte. Men Ignatius, han hadde egne planer og gikk allerede tidlig i en helt annen retning. Selv om han vokste opp i en adelig familie, syntes han ikke at han skulle bruke så mye tid til å studere, men han glødet for å bli en berømt ridder og soldat. Og han visste at en slik berømmelse ikke var så lett, fordi han hadde opplevd at tre av hans brødre som døde på slagmarken. Men dette skremte han ikke. Han ville være en ridder og soldat. Han var kjent for sin klokskap, sterke vilje, stahet, og han hadde full av temperament. Og han kunne begeistre seg for store ting, og likte å øve seg inntil han kunne oppnå det beste og det øverste på rangstigen. Han skulle, og han bestemte seg for, å bli en berømt ridder og soldat. Så forpliktet han seg til tjeneste for kongen, og i krigen mellom Frankrike og Spania i 1521 forsvarte Ignatius heltemodig borgen Pamplona. Og i dette slaget i Spania ble han såret. En kanonkule traff det høyre benet hans, og hans venstre ben ble også skadet. Og han ble brakt med store smerter på en båre flere kilometer opp i fjellene til familiens slott i Nuoro, og hadde et langt sykeleie der. Og han måtte gjennom veldig mange operasjoner, og han var veldig nær døden. Men som han sa, med hans jernvilje, så klarte han seg. Men det var en smertefull sykeleie. Men også denne sykeleien var med på å forme hans indre prosess, som førte til en omvendelse i Ignatius sitt liv. Fordi at på slottet i Nuoro hadde han det etter hvert meget kjedelig, og han spurte om å få lov til å lese en del ridderromaner. For det var han vant med, for det var det han var opptatt av tidligere, og det ønsket han. Men i hele denne borgen i Nuoro fantes det bare to bøker, nemlig en samling helgenlegender og en skildring av Jesu liv. Det er kanskje vanskelig for oss å forstå at det var bare to bøker, men man må tenke tilbake på den tiden hvor de fleste da ikke kunne i det hele tatt lese. Og her oppdaget han noe spesielt når han begynte å lese disse bøkene. For det som skjedde var at han forsto at når han beskjeftet seg med disse tankene, med ridderromanene, som han var så opptatt av før, å vinne ære, makt,
så ble han først veldig begeistret og full av glød. Men det han erfarte var at etterpå falt han i en tomhet og gledesløshet. Mens på den andre siden, når han leste fra Bibelen eller helgens liv, ga det han en ettersmak som var god, fredfull og full av glede. Og det ga han en ny begeistring av det å ville gjøre noe stort. Ja, gjøre større ting og gi seg helt til Gud. Så gjennom disse erfaringene, refleksjonene og lese disse bøkene førte ham til en forandring av livsideal. Han ga avkall på sin militære karriere og hele sin formue. Så for Ignatius var det ikke en omvendelse fra vantro til tro, men en omvendelse fra et liv i synd. Som han selv skriver, selv om han var blitt i troen, så levde han ikke etter de ti bud, og han brydde seg ikke om at han syndet. For hans store lidenskap hadde vært gambling, spill og kvinner og våpenhandel. Men i helgene oppdaget at han en ny åndelig rikdom. Det er kanskje en del av dere, en som kjenner denne boken om, som har nettopp kommet ut, en pilgrimsberetning, den første delen av denne boken, som omhandler disse årene som var viktige år for Ignatius, fra 1521 til 1538. Og det beskriver hvilken vei som Gud ledet ham på, og hans omvendelse. Og hvordan Gud igjen og igjen griper inn i hans liv. I denne boken kan vi lese: hvordan ville det være om han gjorde alt det som den hellige Frans hadde gjort? Eller alt det som den hellige Dominikus hadde gjort? Men Gud viste ham at han måtte gjøre sine egne erfaringer og gå sin spesifikke vei. Så han fant et nytt forbilde i Jesus Kristus, den sanne, høyeste konge, og i hans tjeneste ville han stå. Han skulle gjøre store ting, og han overførte sin iver i tjeneste fra den jordiske kongen til den himmelske kongen, Jesus Kristus. Ignatius, som han leser om, var kanskje litt ekstrem da på begynnelsen, når han da hadde sin omvendelsesperiode med tunge bodsøvelser som han påla seg selv. For han skulle gjøre alt mye bedre enn det han da hadde lest. Og da også modnes hans planer om å dra til det hellige land og være pilgrim. Og litt etter litt forvandles godstanken seg i stor takknemlighet og kjærlighet til hans nye Herre og Konge, Jesus Kristus. Han slet videre med sin helse hele tiden, men i hvert fall så var han såpass i bra helse at våren 1522 forlot han Loyola og var på pilgrimsreise henimot Roma. På vei til Barcelona, hvor han skulle ta en pilgrimsskip til Italia, kom han til det kjente klosteret i Montserrat. Og Montserrat ligger ca. 4 mil fra Barcelona. I dette gamle benediktinerklosteret Montserrat forberedte han seg 3 dager på et skriftemål med overblikk over hele hans liv. Og her skiftet han også til tiggerdrakt, ga alle sine klær til en tigger, og la ned både rustning og sverd foran en statue av Jomfru Maria. Og så tok han veien videre, men stoppet da i Manresa, som har også stor betydning for Ignatius. Egentlig så var planen om at han skulle bare være i Manresa noen dager, men det ble til 10 måneder som ble
viktige måneder for Ignatius. Hvor han bodde i en hule, mye faste og bønn og fattigdom. Og i denne perioden hvor Gud var han veldig nær, og han fikk fra Gud en del åndelige erfaringer som ga grunnlaget for hans fremtidige verk. Det var her han begynte å se på sine erfaringer og fikk erfaringer fra Gud som var utgangspunktet for den boken som vi kjenner, som er den siste delen av denne boken, som er om de åndelige øvelser, som jeg kommer tilbake til litt senere. For her lærte han og forsto mer av sin egen erfaring, det med å skjelne mellom åndene, det vil si å kunne bedømme hvilken indre impulser eller inngivelser som stammer fra den hellige ånd, og hvilken som kommer fra den onde ånden. På den tiden i Maresa så oppsøkte også en del mennesker han som veileder, og han følte behovet for å studere mer og bli prest. For hans mål nå var å hjelpe sjelene i apostolisk tjeneste for sin Herre og hans rike. Så han studerte både i Spania og i Paris teologi, og andre fulgte hans livsideal, for eksempel Frans Assisi. Og etter hvert så bestemte denne lille gruppen seg, som du nevnte, å kunne få pavens godkjennelse for å bli et ordenssamfunn. Men det skulle vise seg å være vanskelig. For deres nye tanker om å leve kontemplativt i handling forsto for mange som veldig skeptisk. På den tiden så var det vanlig at religiøse ordner å leve i klostre, slik som de klostrene var på den tiden. Så tanken om at medlemmene av et ordenssamfunn skulle befinne seg i verden uten med jevne mellomrom og komme sammen med andre i bønn, var vanskelig å akseptere. Men Ignatius sto på sitt. Han sa hans menn skal være kontemplativ i handling, og de skal lede andre mennesker til å finne Gud i alle ting. Han selv ble presteviet i 1537, og offisielt godkjent ble jesuitene i 1540. Etter det så var han leder for jesuitene, var i Roma, var med å skrive konstitusjonene, drev med åndelig veiledning for folk, arbeidet med prostituerte, gutteskole, til han døde 31. juli 1556. Vår grunnlegger, Sankt Josefs søstrenes grunnlegger, er også en jesuit. Men en ikke så kjent jesuit, John P. Medai, så derfor har vi da ignasiansk spiritualitet, og vi som lever utifra det. Som dere vet, vi har ingen jesuitter her i Norge, så det er kanskje nærmeste det vi er. Og vi kom allerede her til Norge i 1865. Så det var litt bakgrunnen i forhold til Ignatius, for å kanskje forstå litt mer om hans spiritualitet og hans lære og de erfaringene som vi leser om i de bøkene som nå har blitt nok så populære her i Norge. Ignatiansk spiritualitet vokser frem fra Ignatius' liv og virke. Han har blitt en av de store og viktige innenfor spiritualiteten og i vår historie. Men det viktige var ikke hva han sa, gjorde eller skrev, men han ga en gave han ville dele med oss alle. Og denne gaven han ville dele med enhver menneske, uavhengig av tid og sted.
Og gaven å kunne hjelpe andre mennesker i kontakt med Gud. Så Gud kan vise den enkelte sin vei. Det kan hjelpe oss å finne Gud i alle ting. Et uttrykk som Ignatius brukte og lærte. Han hjelper oss til alltid å sette Gud fremfor våre øyne. Og han hjelper oss til å gjøre akkurat dette. Og det mange som erfarer at deres liv blitt forvandlet gjennom denne spiritualiteten. Og Ignatius' dypeste lengsel var å hjelpe mennesker, og igjen at andre mennesker kan hjelpe videre, slags spiralbevegelse. For Gud arbeider direkte i den enkelte, og vi kan respondere direkte til Gud. Vi kan nærme oss Gud gjennom et nært vennskap med ham. For våre liv unike for Gud, og det også viktig for mennesker. Gud elsker oss ubetinget, og inviterer oss i et nært, personlig relasjon. Vi kan åpne oss og samarbeide med Gud, slik at vårt liv kan bli forvandlet til slik Gud ønsker vi skal være. Så i en oppsummering kan vi si at Ignatius ønsket at vi alle skulle erfare nærhet og vennskap. Og det egentlig det ignatiansk spiritualitet handler om. Det var en lang vei for han selv å gå, før han kom til denne erkjennelsen, og utifra sine erfaringer i sitt liv. For boken om åndelige øvelser kan jeg nevne bare den første paragrafen, hvor han skriver om begrepet åndelige øvelser står for alle slags måter å ransake seg selv på. For det å meditere, kontemplere, be høyt eller stille, og for andre åndelige aktiviteter. For på samme måte som å spasere, gå og løpe en øvelse for kroppen, åndelige øvelser en betegnelse for alt det som hjelper sjelen med å frigjøre seg fra alle uordentlige tilbøyeligheter, slik at man deretter kan søke og finne den guddommelige vilje når det gjelder livets retning og sjelens frelse. Så denne definisjonen av åndelige øvelser følger av blikket mot målet, ikke i første rekke av blikket mot en bestemt metode. Alt som fører i retning av det endelige mål, en åndelig øvelse. Og dermed det også innført en frihet til å øve og gjøre et utvalg av øvelser. Og legger stor vekt på nøyaktighet og troskap i øvelsene, etter at man på fritt grunnlag har bestemt seg for det. Men like meget verdsetter han friheten til å søke etter ens egen åndelige vei. Det som hjelper den enkelte menneske til å komme nærmere Gud, ja, det en åndelig øvelse. Og vi skal øve om alt avhengig av den enkelte, og overlate samtidig alt tillitsfullt til Gud. Jeg leste akkurat den første paragrafen til de åndelige øvelsene, Spiritual Exercises, og jeg vil kort si noe om denne boken. Åndelig øvelseboken nå oversatt til mange ulike språk, og nå har vi også fått den på norsk. Og boken egentlig beregnet på åndelige veiledere, de som skal veilede andre i bønn. Og i utgangspunktet den åndelige øvelsene beregnet på en
som vi kaller full ignasiansk retrett, en 30 dagers retrett. Men det er også en del av de åndelige øvelsene som kan brukes på en 10 dagers retrett, eller sånn som vi har, en litt lengre weekend retrett. Det er egentlig delt opp i ulike faser, eller vi kaller det ulike uker, 4 uker, hvor man bruker ikke uker fra mandag til søndag, men fordi at de 4 ukene kan være ulik lengder på. Den første uken, eller fasen, er ofte, konsentrerer man seg da om, jeg er en elsket synder, Gud er for meg en kjærlig far, men jeg innser at jeg har syndet og trenger omvendelse. Den andre uken bruker man mye tid på å følge Jesus Kristus og bygge opp Guds rike. Man følger ofte evangeliene og kan gå inn i de meditasjonene ved å se hvordan Jesus Kristus møter og omgås, og hva vi kan lære av det. Den tredje uken, hvor man blir ført inn i den tredje uken med lidelsesuken, Kristi lidelseuke, hvor jeg betrakter Jesu pasjonsberetning og lever meg inn i det, og går med ham på hans korsvei og blir ledsaket av ham. Og fjerde uke, vi betrakter oppstandelsesberetningen. Påskens glede fyller våre hjerter. Og disse ukene er ulik lengde på etter den enkelte som tar disse da en full ignasiansk retrett. Og i den forbindelse så passer det med en bønn som vi har fått av Ignatius, som sier: få mennesker aner hva Gud kunne gjøre ut av dem, om de bare uten forbehold ville overgi seg til nådens ledelse. Om de tok avstand fra seg selv og overga seg helt i den guddommelige mesters hender, så han kunne forme deres sjel. Ignatius blir gjerne kalt retrettbevegelsens far, og han åpnet også retretter for andre enn klosterfolk og mennesker som lengtet etter en retrett. Hvor han sier Gud er den beste veileder, og dette er en ignatiansk retrett, er en stille retrett, hvor man har sine bønnetider. Vi anbefaler ofte 4 bønnetider, 1 og 1 time, hvor man får impuls med seg til sin bønn og blir veiledet av en veileder. Og det er ikke så mye kunnskap, men mer de erfaringene i bønn som vi fokuserer da på. Og den begynner med at det er en individuell. Det er ikke alle sammen som går den samme veien. Men vår tanke, Ignatiansk tanke, er at Gud berører den enkelte der hvor den er. I våre liv. Og det er der vi skal begynne. Vi synes ofte det er greit å, eller håpet om at vi er et annet sted enn det vi er, men som vi vet at Gud berører oss der hvor vi er, og kan føre oss videre på den veien. Og retrettene er først og fremst er det de 4 evangeliene, og det er ofte nøkkeltekster i disse tekstene fra evangeliet, og Jesus Kristus som er i sentrum. Alt er rettet hen imot et møte med Jesus Kristus, som kaller oss til større hengivenhet og åpenhet i det kallet
som enhver har fått. Alltid er det preget av dette mer magisk, å gjøre enda mer for Gud og for Guds rike. Og vi hører uttrykket ad majorem Dei gloriam, alltid Guds større ære. Så på mange måter er denne spiritualiteten veldig jordnær, enkel, og det omfavner hele mennesket. Ignatius tror på at alt det vi trenger i bønn og til kontakt med Gud, har vi allerede i oss. For når vi tar skapelsesteologien på alvor, så har vi alle skapt i Guds bilde, og er grunn og bunn gode og positive mennesker. Gud har ikke skapt oss bare én gang, men han skaper oss hele tiden. Så det er vesentlig at vi tar imot oss selv, skapt i Guds bilde. For Ignatius, og for oss alle som sitter her, er Gud en levende Gud, en treende Gud. En Gud som ikke lever i isolasjon, men en Gud som er kjærlighet, i den kjærligheten som flyter som en strøm mellom Faderen og Sønnen og Den hellige ånd. Gud elsker oss, og har elsket oss fra opphavet av, og er en Gud som er alltid større og mer raus med sin kjærlighet enn vi i det hele tatt kan forestille oss. Og Gud er en Gud som lengter etter oss, etter vår kjærlighet. Og Gud virker i oss når vi er i oss selv og er hjemme hos oss selv, så kan også Gud virke i det. Men Gud prøver hele tiden å virke i oss, men ofte er våre antenner blitt sløve, eller vi er opptatt av andre ting. En annen bønneform som vi ofte lærer gjennom Ignatius, er det med å be med evangeliene. Å bruke en tekst fra Bibelen, hvor vi bruker våre sanser, og vi kan bruke våre sanser, se, høre, smake, berøre og lukte. Og vi kan lage en scene fra evangeliene, og gå inn i denne scenen. Man leser historien, bibelhistorien, mange ganger for å bli var på detaljene. Og lukker ens øyne og rekonstruerer scenen i vår fantasi. Se hva som skjer, og se på de ulike folk i scenen. Hvordan ser Jesus ut, og hva sier han? Hvordan reagerer de andre på ham? Hva sier folk til hverandre? Hvilke følelser fyller ordene? Så når man går inn, så kan man se, hvor er jeg inne i denne scenen? Er jeg en observatør? Er jeg nær Jesus? Ønsker jeg å si noe til Jesus i dette? På denne måten kan vi bruke våre sanser og ha en samtale med Jesus. For hva sier han til deg? Hva vil han meddele deg? Dette er en svært vanlig måte som vi bruker i våre retretter, og særlig også i den åndelige øvelse 30-dagersretretten i den andre uken. En annen ting som vi ofte hører i forbindelse med ignatiansk spiritualitet og bønn, er å bli var Guds fotspor i vår hverdag. Å bli seg bevisst at Gud er nærværende i alt. Og se hvordan Gud bor i alt som er skapt. Og hvordan han bor i meg. Og overveie hvordan Gud anstrenger seg for meg i alle skapte ting på jordens overflate. Men for å kunne bevare Guds fotspor i vår hverdag,
det også viktig at vi er til stede i oss selv. Å være hjemme hos seg selv. Det å kunne lytte innover til våre bevegelser i vårt hjerte. Og da er det mye mer enn følelser, og det går dypere enn det. Hva er det som leder oss hen imot Gud, og hva er det som leder oss bort fra Gud? Og Ignatius bidrar til menneskets spørsmål om hvor Gud er og sier, og søker å finne Gud i alle ting. Det høres nok greit ut, men å finne Gud, det er en nåde vi må be om. Først må den enkelte ha erfart Gud i bønn, i sitt liv, for å kunne kjenne Gud i alt og alle. Og viktig er det derfor å innøve og øve for å kunne gjøre menneskene var for Guds virke. Var og åpen for kontakt med Gud i stillhet og i bønn. Når jeg i stad fortalte litt om Ignatius sitt liv, og det med å skjelne mellom åndene, som han kaller da discernment, så er det også, som Ignatius erfarte, hva er det som leder meg til Gud? Hva er det som leder meg mot Gud? Eller hva er det som også leder meg til en tankespinn i mitt eget selv? For har vi noen problemer eller en utfordring, så er det lett at vi begynner å tenke, og dette virrer oss bare rundt i hodet og gjør oss ut av stand til å kunne klare å ta en gode avgjørelse på det. Og da er det ofte den negative ånden som holder oss gående og skaper forvirring, slik at vi på den måten blir veldig slitne. Da hjelper det å sette seg ned i stillhet, slik at en kan synke ned og stoppe opp og spørre seg selv, ja, hva er det som leder meg til Gud? Hva er det som leder meg bare til å bli mer usikker, forvirret? Dette har noe med sømmet å gjøre. Og det kan være lett når man sier at man har valget mellom noe som er godt og noe som er dårlig. Det som gjør det mer komplisert med det søvnen er også når man har valget mellom to goder. Og da er det ofte godt i disse tingene å ha en veileder eller en god venn å kunne prate med for å dele disse tingene med og erfaringen med. For å bli mer var på hvor er det dette leder meg hen? Ignatius snakker også om ordet lengsel. Og slik også Martensboken, som jeg vet at har blitt en populær bok å lese, som er egentlig noe så lettfattet, og men beskriver Ignatius spiritualitet på en god måte. Og snakker også om en del med lengsel. Og lengsel er ikke det egoistiske lengsel man har, men lengsel er primært måten som Gud leder oss til å finne ut hvem er vi, og hva er vi ment til å være. For vi snakker ofte om vår dypeste lengsel, og hvor heldige vi er. Ikke bare på fysisk helbredelse eller ønske om forandring, men hva er det vår dypeste lengsel er i vårt forhold til Gud? Hva tørster vi etter, og hva lengter vi etter? Og da sier Ignatius, det vi kan gjøre er å sette oss foran korset. For korset vil hjelpe oss til å atskille og gjøre en del ting klarere for oss. Korset vil si oss om vi søker oss selv, eller om vi virkelig søker Jesus Kristus. Korset vil gi vitnesbyrd om når vi lytter til ham som ser på oss fra korset. Da får vårt liv virkelig en dybdedimensjon.
Da kan vi ikke lure oss selv, fordi korset utfordrer oss. Korset sier til oss om dette mer enn magisk som Gud krever av oss. Og da er det ofte spørsmål om, hva gjør jeg for ham? Hva ønsker jeg å gjøre for ham i fremtiden? Og hva har jeg gjort for Jesus? En annen element, eller moment, som man hører ofte om i ignatiansk spiritualitet og med bønnen, er Guds erfaring. En erfaring. Og en erfaring, Guds erfaring, er mye større enn en innsikt, eller en tanke, eller en bevegelse man har i sitt hjerte. For det er ikke så mye viten i hodet som tilfredsstiller sjelen, men å fornemme og smake ting innenfra, men å berøre og forandringer som skjer i oss selv. For det som er typisk kjennetegn på en erfaring, er den forvandlende kraften, som vi sier. For med en erfaring så skjer det noe med vårt personlige forhold til Gud. Og folk sier ofte, dette er en Guds erfaring som jeg fikk av Gud, og det har forandret og utdypet noe i mitt forhold til Gud, i forhold til meg selv og i forhold til min neste. For en Guds erfaring vil du alltid gjemme i ditt hjerte, fordi den har gjort noe med deg og beveget deg i ditt forhold og gjort noe med konsekvenser i deg. Ignatius hadde selv vært gjennom mørket, gjennom natten, og erfart seg selv som synder, og at han bare Gud kunne befri ham. For som han sa, Gud tok byrden fra meg, som en tar en kappe fra en skulder. Han sa videre at bare det kan finne Gud i alt og alle som har vært gjennom natten, det fullstendig mørke, hvor alle veier synes å være stengt. Hvor det er bare den korsfestede å klamre seg til. Først da ble øyet lyst. Først da fikk han en indifferens, en hellig likegyldighet. Først da var han i totalt indre balanse, helt åpen og lydhør for Guds vilje. Fullstendig rettet henne mot ham. Først da kunne han si, Herre, motta all min frihet, min erindring, min forstand og hele min vilje. Alt hva jeg eier og har. Du har gitt meg det. Til deg, Herre, gir jeg det tilbake. Alt er ditt. Bruk det helt etter din vilje. Gi meg bare din kjærlighet og din nåde. Det er nok for meg. Han snakket om en hellig likegyldighet. Og Ignatius mente med likegyldighet en frihet. En frihet til å nærme seg enhver beslutning med friske øyne. Evnen til å rive seg fri fra sine fordommer. Og liksom ta et steg tilbake og være villig til å veie alternativene nøye. En åpenhet for Guds virksomhet i mitt eget liv. Først da var han i stand til å finne Gud uventet. Hvor han ikke regnet med meg, og først da kunne han finne Gud og tjene Gud i alt. Videre med også Ignatius er etterfølgelsen. Vi skal følge Kristus. Ignatiansk mystikk er en tjeneste. En sendelsemystikk. Vi står i tjeneste foran Gud, slik at vi kan si at vårt liv er en gudstjeneste. Til alt arbeid vi går til, skal vi gjøre det slik at vi blir sendt av Gud.
som på samme måte som han sendte sin sønn, og som han sender enhver av oss. Vi ble sendt ut til å lære av Jesus Kristus, og vi ble sendt ut til å se hvordan Jesus oppbygde mennesker, og vi skal lære av hans sinnelag. Vi kan ta et eksempel med den samaritanske kvinnen i Johannes evangeliet, og det møte Jesus hadde med henne. Han ga henne hennes verdighet tilbake. Han på en måte opphøyet henne, ikke ved å si at alt det hun hadde gjort i sitt liv var bra, men å være realistisk og se på henne som det menneske hun er, hun var. Og på den måten kunne hun ha en omvendelse i seg selv, innrømme for seg selv hvem hun var, og kunne begynne sitt nye liv. Hun aksepterte den sannheten om seg selv, og det skjedde en forvandling i hennes liv, i det. Et annet element i denne spiritualiteten som er veldig kjent, men også er en god måte i bønn for hver enkelt av oss, det er noe som Ignatius kaller for et kjærlig tilbakeblikk. Et kjærlig tilbakeblikk er en liten bønnestund man har om kvelden, eller når det passer den enkelte, for å bli var og se på hva er i mitt liv, hvor gikk jeg og Jesus sammen i dag, og hvor var det jeg kunne se at jeg gikk en annen vei. Og da kan man tenke seg det samme som man gjør med et menneske man er glad i, å kunne dele erfaringene om denne dagen, dele med dem glede, utfordringer som man har. Slik ser vi også på det, at det kan man gjøre også i et tilbakeblikk, ved å se på hvor har Gud vært nærværende i mitt liv, i min dag. Og la hendelsene av denne dagen berøre oss, slik at vi blir mer var på Guds virke i våre liv hver dag. Og Ignatius var også streng med sine jesuiter og med de som følger ignatiansk spiritualitet, og sier at hvis man ikke har muligheten, for man har en travel hverdag og ikke har tid til en time meditasjon om dagen, så skal man i hvert fall ta tilbakeblikket, for dette vil hjelpe deg til å holde deg på den veien som fører deg hen mot Gud. Ignatius snakker også om å ta gode valg. Vi tar hele tiden valg, vi tar hele tiden hverdagsvalg, men vi tar også hele tiden, vi tar også av og til i våre liv store valg og viktige valg. Å bli i harmoni med det Gud ønsker vi skal gjøre. Og det er lett for oss mennesker å ta et valg, og så ber vi Gud om å velsigne det valget vi har tatt. I stedet for at vi trekker Gud mye tidligere inn i bønn og ser, og i bønn får lov til å sitte med de utfordringene man har i disse valgene man tar. For å bli var på vår dypeste lengsel, for å se hva er det Gud leder meg hen til,
og bli var på våre innerste lengsler for å se hvor er det jeg føler mest harmoni i mitt liv gjennom det jeg står overfor nå. Ved å leve ignatiansk spiritualitet betyr at vi lever vår innbydelse for andre mennesker. Vårt åndelige liv utspringer i å ville være der for andre. Vi er Guds hender og føtter og skal være midt i verden for å lege og hele vår verden. Så da er det viktig for enhver av oss til å fornemme det arbeidet Gud gir oss. Og vi kommer nærmere ham ved å leve vår innvielse for andre. Ved å leve i tett forening med ham blir vi også mer lik ham. Ignatius sier, kjærligheten må vise seg i handling mer enn i ord. Det er klokka 8, jeg har holdt en stund. Så da skal jeg avslutte med en liten bønn av en annen jesuit, Pedro Arope. Ingenting er mer praktisk enn å finne Gud, enn å bli forelsket i en helt absolutt endelig måte. Hva du er forelsket i, hva som griper fantasien din, vil påvirke alt. Det vil avgjøre hva som vil få deg ut av sengen om morgenen, hva du gjør med dine kvelder, hvordan du tilbringer helgene, det du leser, hvem du kjenner, hva som berører ditt hjerte, og hva som forundrer deg med glede og takknemlighet. Fall i kjærlighet. Vær i kjærlighet. Og det vil avgjøre alt. Kjære Gud, tre ting ber jeg om. Og se deg mer tydelig. Elske deg mer hjertelig. Følge deg mer nær, dag for dag.